Åge, dagen derpå på en litt spesiell dag. Du sier at du sa jo da at du skal pensjonere deg fra nyttår. Er det noe du går og dveler med, eller er det bare å kjøre på nå? Nei, nå er det bare å kjøre på. Det er ingen vei tilbake. Altså, det som er sagt i går, det var vel for å gjøre en avklaring i forhold til Rosenborg, så de får jobbe videre med det som de skal gjøre i klubben i fremtiden. Jeg får liksom også få det ut av systemet, men selvfølgelig konsentrere meg om det som skal skje her. Og få Rosenborg så god som mulig hver eneste dag. Det er ikke noe annet jeg tenker på sånn sett. Kan det utløse energi både hos deg selv og spillerne, kanskje? Jeg håper jo det, at jeg kan gjøre det. Altså, det er jo viktig for spillerne, og vi har en fin spillertropp, og vi skal bare få tro på det vi gjør og jobbe sammen. Vi kan kun løse det sammen i forhold til det som skjer fremover. Og vi har mange kamper igjen, og vi har Europa å se frem til, og vi har Cup å se frem til. Så det blir mange kamper for Rosenborg, og det er viktig at vi fremstår så bra som mulig hver gang vi går på banen. Det er det eneste intensjonen jeg har med jobben min nå. Odd da, de er i flytsonen. De fikk seg en seier mot Mjøndalen her, og det blir jo neppe en enkel match. Nei, altså alle kamper på utebane i Eliteserien er vanskelig, og Odd i Skien er alltid vanskelig. Så de er et godt mannskap, vant i går som du sa, og når folk er i flyten så kan det være enda vanskeligere å møte dem. Men vi må jobbe steinhardt for å hente oss en seier, og det ville vært veldig fint hvis de kom nå på bortebane. Flott.